Ben derimot. Mine damer og herrer, en og en dag som er på festen oppe i Stuedalen i går. Ja, det er festival, og det er jævlig bra. Det sier du må bestandig være på festen oppe i Stuedalen. Og der har det skjedd veldig mye rart, men det er heldigvis forferdelig lenge siden. Mine damer og herrer, sånn til kar. Oh,